Gode president, det presiseres i innstillingen og fra regjeringen at forskriftshjemlene kun kan benyttes dersom covid-19 regnes som en allmennfarlig smittsom sykdom. De siste to pressekonferansene så har ikke regjeringen kommentert uttalelsene fra Folkehelseinstituttet og Helsedirektoratet om at covid-19 ikke lenger er et alvorlig utbrudd av allmennfarlig sykdom. Jeg vil gjerne derfor spørre statsråden, hvilke hjemler er det som gjelder når koronaviruset kun er definert som allmennfarlig smittsom sykdom og ikke lenger et alvorlig utbrudd? Statsråd Kjerkol. President, det er beskrivelsen av covid-19 som en allmennfarlig sykdom som gjør at forskriften fortsatt er hjemlet. Beskrivelsen fra FHI om alvorlig utbrudd er nok også for å berettige at man ikke den gangen kom med nye nasjonale tiltak. Nå har vi lokale utbrudd, hvor lokale tiltak er det som iverksettes for å håndtere smitteutbrudd. Der har kommunene anledning til gjennom å innføre lokal forskrift, pålegge tiltak som avstandsbegrensninger, pålegge om munnbind, og så videre. Og så kom regjeringen forrige uke med også noen nasjonale tiltak for blant annet testing av nærkontakter som ikke er vaksinert. Der innførte vi en plikt. Men den nyansen som representanten påpeker er nok knyttet til at situasjonen er lokal og ikke av en alvorlig karakter. Takk, god president. En viktig del av å håndtere pandemien har jo vært vaksineringen. Og at vi er så glade for at veldig mange følger opp og tar vaksine. Nå har Folkehelseinstituttet åpnet for at denne boosterdosen kan settes etter 5 måneder for de under 65 år. Da blir mitt spørsmål, hvorfor vente helt til neste år med vaksinering av de under 65, når de nå har ventet mer enn 6 måneder? Kunne man ikke kommet i gang med denne vaksineringen allerede nå, for å sikre at flest mulig får boosterdose så tidlig som mulig? Statsråd Kjerkol. President, representanten Trøen tar opp noe veldig viktig, og årsaken til at vi valgte å gå ut med informasjon om at alle etter hvert kommer til å få tilbud om en tredje oppfriskningsdose, det var jo for å gi kommunene en klar beskjed om at de må holde opp sine vaksinetilbud. Så er det veldig viktig at kommunene intensiverer arbeidet med å få satt en tredje oppfriskningsdose for dem over 65 år. Vi har jo fulgt nøye med på antall innleggelser og ser aldersgjennomsnittet på dem, og det å få en oppfriskningsdose på denne gruppen, det mener vi haster. Der hadde jo også Folkehelseinstituttet litt andre anbefalinger i starten, nemlig at man skulle ta influensavaksine før den tredje oppfriskningsdosen. Det har de endret på, og så velger de da også å endre på intervallet fra dose 2, og det er nok først og fremst for at dette skal gå mer smidig. Wilhelmsen Trøen. Takk, president. I vaksinering ute i kommunene så har vi vært så heldige at veldig mye av det pensjonerte helsepersonellet har deltatt. Jordmødre, helsesykepleiere, sykepleiere, leger, som jo har vært en kjemperessurs for kommunene når de skal vaksinere mange. Dette spørsmålet har jeg egentlig rettet til arbeids- og sosialministeren, men jeg har ikke fått noe svar. Så jeg må formulere det litt annerledes, slik at kanskje helseministeren kan svare på det her. Men ser helseministeren at det nå kunne være lurt å klargjøre rammene for disse tidligere helsepersonellgruppene, at de faktisk kan delta i vaksineringen ute i kommunene, uten at de får avkorting av sin pensjon, fordi det har nok vært en viktig motivasjon, og viser jo også tydelig at man anerkjenner deres kompetanse i dette viktige arbeidet. Statsråd Kjerkol. President, ja, statsråden synes at det ville vært både fornuftig og lurt å videreføre den ordningen hvor pensjonister kan få bidra uten at det påvirker deres
pensjon. Men det er arbeidsministerens ansvarsområde, og det vil nok arbeidsministeren gi representanten et svar på.